Nå skal vi lage nigiri sushi, altså den vanlige sushi-biten, du vet, den med ris under og fisk oppå. Det første du begynner med, det vann på hendene, og hvis ikke du gjør det, da kommer risen til å klistre seg fast, og det blir bare clean. Så vann på hendene, så tar du en klump med ris, og så liksom hele kunsten å klemme, men ikke skvise. Så lite grann, bare å legge den her, hjelpe til litt med tommelen, og to fingre, sånn. Og når du synes at du har en bit som som passer duglig, sånn som dette her, så lager du bare en liten trykke litt sånn, fordi da kan du legge ned. Så må du fisk på, hvis ikke, så blir det ikke sushi. Det der å tenke på der da, det at hvis du kutter den rett av, med en veldig liten bit, du må skjære litt på skrå, sånn at du får stor nok bit til å dekke risen. Ok, så vi prøver på det da, vet du, med å skjære omtrent sånn. Da tar vi en bit som stor nok, og så skal vi bare ha en bitteliten bit med wasabi. Ikke så mye. Dette her holder de massevis. Ok, dette her altså da den aller vanligste sushi-biten antagelig i Norge. Men hvis du føler at du skal lage noe annet, føler at du klar for nye utfordringer, så må du følge deg fram. Jeg tenkte jeg skulle lage kamskjell nå. For jeg kjøper det gjerne levende og skjærer det opp. Mange vil jo fryse det først. Mange synes det tull. Dette liksom personlig, så det tror jeg må finne ut av selv. Nå skal jeg i hvert fall vise hvordan du gjør med kamskjell. Og da legger man rett og slett bare kamskjellet ned, så skjærer du så tynne skiver du klarer. Her har vi en fin og sart bit med kamskjell. Så tar vi litt grann wasabi. Litt grann. Og så legger vi den på. Kamskjellet ligger nå på risen, og det du kan gjøre nå, må ikke, men hvis du vil, prøve. Bruke litt hoisinsaus, men vær veldig forsiktig, for den smaker veldig mye, og jeg vil ikke at den skal forstyrre for mye av den sarte, sjabre, fine smaken i kamskjellet. Ok, nå har jeg lagd to sushi-biter. Her det fritt fram for å eksperimentere. Når du ser på de her, så ikke de helt perfekte på noen som helst vis. Og du klarer helt sikkert å lage mye penere sushi med litt øvelse. Og her det bare å kaste seg ut i det.